Norsk MMA-forbundet presenterer Halloween Fight Night i samarbeid med Hønefoss Fight Gym, sponset av Fighter, Peppes Pizza og Dokumentpartner. Kilo. Nivå C det da. Første utøver fra TCI Basketak, han har beklager. Jo, der vi. MMA i 9 måneder. Han veide inn på 68,3 kilo. Så ta godt imot i blått hjørne, Snorre Hansen! Han har drivet med MMA snart et år. Han veide inn på 68,6 kilo. Ta godt imot Andreas Endis Endrelund! Kom igjen! Kjør på, Snorre! Kjør på!
Step in with that jab. Step in with the jab. Come on. 30 seconds. Yo, ball it up. Yeah. Bra, kom igjen! Sett den opp! Oppe guard!
go, let's go. Watch it, Svara. Yeah.